Derivasjon og EOQ-formelen. Economic Order Quantity. Eksempel. I faget SM200 lager- og produksjonsstyring så lærer man blant annet om lagerstyring. Man lærer at det koster penger å ha varer på lager. Og dette eksempelet som vi nå skal se på, det trenger du ikke vite noe om logistikk. Det er rendyrket matematikken vi skal se på i denne forbindelse med det, og anvende dette på et eksempel som har med logistikk å gjøre. Men det kunne like så godt også vært et økonomieksempel. Men her har vi altså EOQ, som faktisk er en blanding mellom logistikk og økonomi. Siden det er en kostnad vi skal minimere, det skal vi straks komme tilbake til. Eksempel. Den totale kostnaden C av X per år forbundet med lager- og ordrekostnader er C av X lik D ganger C pluss X halve ganger H pluss D delt på X ganger S. Der dette er lagerkostnaden, og dette er ordrekostnaden. Og dette er detaljer du ikke trenger å kunne. Vi skal kun, som sagt, se på i all hovedsak, se på det matematiske aspektet ved dette. Hvor X er her da en variabel, altså dette er en variabel, og X-en her er variabel, og X-en her er variabel, mens de andre størrelsene er parametre. Altså David, C, H, S er alle parametre. Hvor David er etterspørsel per år, som er demand, som antas å være konstant. Det er en av forutsetningene for EOQ-formelen. C er innkjøpspris per enhet av den aktuelle varen. X er altså ordrestørrelsen, som er altså vår variabel, som er altså så stor størrelse på ordrene når vi bestiller en ny ordre, hvor mange eller hvor få enheter skal vi bestille. Det er altså en variabel her, ordrestørrelsen. H, som ofte også skrives i ganger C, er lagerkostnad per enhet per år. Og I er lagerrenta. Og S er ordrekostnaden, det vil si kostnad per ordre. Det betyr at bare det å sette opp en ordre er forbundet med en kostnad, S, og den kostnaden er konstant, en parameter, uavhengig av hvor stor eller liten ordrestørrelsen er. Leddene i ligning 440, altså ligninga C av X, som er den totale kostnaden per år, har en direkte økonomisk tolkning. Det første leddet, DC, er kostnaden forbundet med etterspørsel per år. XH halve er gjennomsnittlig lagerkostnad per år. Og DS over X er ordrekostnad per år. Legg merke til følgende ting. Denne ligningen er altså den totale kostnaden per år forbundet med lager- og ordrekostnad, altså per år. Og siden denne er per år, så må også hvert ledd også bli per år. Derfor så ser vi at alle leddene i den summen her oppe har per år, per år, per år. Og siden vi er konstant etterspørsel er en av forutsetningene til EOQ-formelen, så ser vi at den halve her nå er fordi at vi har gjennomsnittlig lagerkostnad per år. Vi skal ikke gå inn på detaljene om hva forutsetningene er for EOQ-formelen i dette kurset her, for det hører til SM200, men vi skal regne på konsekvensene av det og se på matematiske. Det betyr at du trenger ikke å kunne SM200 eller andre spesifikke logistikktema for å kunne gjøre og ha utbytte av denne matematiske oppgaven her.
Kommentarer. Legg merke til at gjennomsnittlig lagerkostnad per år, altså det leddet her, det leddet her, øker med økende ordrestørrelse x. Det ser vi jo, for den er jo lineær i x. Tilsvarende så ser vi ordrekostnaden per år, altså denne, minker med økende ordrestørrelse x. Og det ser vi jo fordi at x-en, variabelen her, ordrestørrelsen, er i nevneren. Anta at du er innkjøpsansvarlig hos Oshaug Metall AS. I den sammenheng skal du gjøre innkjøp av metall som råvare på de støpte emnene for propellkomponenter som Oshaug Metall produserer. Og Oshaug Metall er en bedrift som produserer propeller til skipsindustrien, blant annet. En typisk pris på metalltypen som Oshaug bruker er 29 kroner per kilo. Anta videre at Oshaug trenger 730 kilo av denne typen metall per år. Lagerrenten for Oshaug Metall er 15%, og kostnaden per ordre er 450 kroner. Altså, da er vår D, det er lik 730 kroner. Det er det som står her fra hovedteksten. Vår C er 29 kroner per kilo. Det står også i hovedteksten. I er 15%, som er lagerrenta. Og S, som er kostnaden per ordre, er 450 kroner. Oppgave A. Plott, altså tegn, den totale kostnaden C av X fra ligning 440, som er denne ligningen. Det skal vi plotte i intervallet der X-en, altså variabelen, ligger mellom 100 og 1200. B. Romertall 1. Hvor mange kilo metall bør Oshaug Metall AS bestille per bestillingen for å minimere den totale kostnaden C av T per år? Løs oppgaven grafisk, altså ved å lese av figuren. Så derfor trenger vi virkelig oppgave A, der vi skal plotte figuren. Den trenger vi for å kunne løse oppgave B grafisk. Romertall 2. Hva er den tilhørende totale lagerkostnaden per år for Oshaug Metall? Løs også den oppgaven grafisk. Oppgave C. Vis at det antall kilo metall som Oshaug Metall må bestille for å minimere den totale årlige kostnaden C av X, inntreffer når X H halve er lik D ganger S delt på X. Oppgave D. Hva betyr ligning 454, altså hva betyr den ligningen der, i en økonomisk sammenheng? Har kostnaden D ganger C noen betydning for dette optimum? Begrunn svaret. Altså, vi skal begrunne om D ganger C har påvirket denne ligningen. Oppgave E. Vis at ligning 454, som er denne ligningen som vi fant på foregående oppgave, er den samme som den velkjente economic order quantity-formelen i lagerstyring, som vi kaller da x stjerne, som også av og til kalles EOQ, er lik kvadratrot av 2 ganger D ganger S delt på H. Dette er en kjendisformel som er veldig velkjent innen logistikk og lager- og produksjonsstyring, som vi nå skal bare se, regne frem, komme oss frem til matematisk. Oppgave F. Løs oppgave B ved regning. Altså, oppgave B, der gjorde vi det grafisk, nå skal vi også løse det ved regning. Svarene skal selvfølgelig stemme overens, både det vi gjør ved regning og det vi gjør ved grafisk avlesning skal stemme, og da skal vi sjekke, gjør de det? Stemmer de overens? Løsning. Løsning A.
Når man skal plotte en funksjon, så må vi lage en verditabell. Da har vi argumentet x her, og tilhørende funksjonsverdi der. I oppgaven så var det oppgitt at x-en skal ligge mellom 100 og 1200. Derfor, vi må ha da x-verdier som er helt opp til 1200, fra 100, og helt opp som sagt til 1200. Så velger vi x-verdier jevnt og trutt mellom der, mellom 100 og 1200, sånn som vi har gjort her nå, som et eksempel. Da ser vi at x-verdien er altså et valg i dette mellom det intervallet her, og så må vi da regne på den tilhørende funksjonsverdien. La oss da ta tilfelle x lik 400, altså x at vi bestiller 400 kilo metall i slengen for hver bestilling. Hva er da tilhørende lager- og bestillingskostnad? Det er gitt ved funksjonen, denne her, som er kostnaden for å ha lagerkostnad og ordrekostnader, dersom du har bestiller x antall kilo i gangen. Den kostnaden er c av 400, regner ut funksjonsverdien, som er David ganger c. Da har vi oppgitt følgende tall, som vi må bruke om igjen. David er 730 kilo, gange c, som er 29 kroner kilo, gange 29, pluss x-en halve, og x-en vår er der 400 halve, gange h. Men husk at h var oppgitt til i gange c, og da har vi at i-en, som er 15%, som er da 0,15, gange c-en, som er 29. Så satte vi inn for David, pluss 730 delt på x-en der, som i vårt tilfelle er 400, gange s, som er da 450. Og når vi setter inn det og bruker kalkulator, så får vi 22.861. Og dette tallet her, 22.861, det er altså funksjonsverdien som vi setter inn her, og som vi må regne oss frem til. Og det er det som er tilhørende argumentet x lik 400 kilo. Sånn må vi fortsette å gjøre for alle valg av x mellom 100 og 1200, og regne ut tilhørende funksjonsverdi, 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 akkurat sånn som på denne måten, når vi får oppgitt disse tallene sånn som det var oppgitt i oppgaven. Når vi nå er ferdig med verditabellen, så kan vi plotte denne funksjonen i et koordinatsystem. Og da får vi denne funksjonen, der x-en her er ordrestørrelse. X er lik ordrestørrelse. Altså antall kilo metall som vi bestiller i slengen, hvor stor eller liten ordren er. Og da ser vi at den kostnaden c av x, som er en funksjon av ordrestørrelsen, da blir dette resultatet. Det er altså denne kostnadsfunksjonen som vi har plottet her nå, og den ser altså slik ut. Så oppgave B. Fra figuren så ser vi at den minste kostnaden til C av X per år oppnås ved bestilling av, og da ser vi at der er den minste kostnaden, det er da kostnaden her er minst, og det inntreffer ved litt under 400, ca. 390. Altså, dersom vi bestiller 390 kilo med metall per bestilling, altså per gang, da er det det som gir minst lager- og bestillingskostnad. Romertall 2. Fra figuren ser vi at den faktiske kostnaden, så den minste kostnaden assosiert ved bestilling på 390 kilo, er da x stjerne, altså stjerne da 390, det er da den spesielle x-en. Og da ser vi ut fra grafen her at det er under 23 000 kroner, og ved litt nærmere øyesyn ser vi at det er ca. 22.860. Det er litt vanskelig å se på øyesyn, men sånn cirka det. Så dette er altså funksjonsverdien tilhørende dette argumentet. Og det er rett og slett å lese av figuren sånn som vi har gjort her,
Da har vi løst oppgaven grafisk. Oppgave C. Minimum av den totale kostnaden C av x inntreffer når stigningstallet er lik null. Det så vi fra forrige graf, så her trenger vi ikke å tenke på det her med første og andre derivasjonstesten, sånn som vi skal komme tilbake til, for å faktisk vise at det er et minimum. Da bare henviser vi i dette tilfellet til grafen. Så, da er det denne kostnadsfunksjonen som vi skal finne minimum til, og i minimum så er altså stigningstallet til grafen lik null. Stigningstallet til grafen lik null, altså den x-deriverte av c av x er lik null. For husk at den deriverte er det samme som stigningstallet, altså det flatte nede i bunnen. Og da er det altså denne ligningen som bestemmer det, og så setter vi inn for c av x, setter vi det inn der, altså da bruker vi denne funksjonen, og så setter vi den bare inn. Legg merke til det at vi har enda ikke begynt å derivert her, for det står deriverte av denne karen, derivert med hensyn på x. Da begynner vi, og gjør vi en liten ting først. Da ser vi at her tar vi kjelleromskrivinga, fordi at 1 over x er det samme som x i minus første. Det er en god omskriving, derfor skriver den sånn, for da er det lettere å bruke hovedregelen for derivasjon. Og da har vi altså gjort det vi kaller kjelleromskrivinga. Det er den der. Så ser vi det at den deriverte av denne er bare en konstant, og den deriverte av en konstant er null, så den der forsvinner når vi tar og deriverer den. Så tar vi og deriverer denne funksjonen derivert med hensyn på x. Da tar vi først og deriverer denne, men her er det ingen x-avhengighet, det er bare en konstant, så det blir null. Det blir null pluss. Så tar vi og deriverer den, x-deriverer denne, og da står vi igjen bare med h halve. Så tar vi og x-deriverer denne, og da ser vi at når vi x-deriverer den, så går minus 1 ned, og vi får minus 1. Og da må vi også gå en etasje ned i eksponenten, og da blir det x i minus 2. Så legg merke til det. Der har vi enda ikke gjort derivasjon, mens her har vi faktisk utført derivasjon, og da har vi gått en etasje ned. Så da har vi h halve der, det er den, så har vi pluss og minus, det gir minus. Og da står vi igjen med David ganger Sigurd, og så blir det da x i andre, x i minus 2, som er x i andre når vi nevner. Så flytter vi den der over på andre siden, og får dette uttrykket, så ganger vi med x på begge sider, og får x der og x der, da ser vi at den ene av de to x'en der stryker mot den, og vi får til slutt x ganger h halve, og så David Sigurd delt på x. Det er en grunn til at vi ville vise akkurat den ligningen her, og det er at denne ligningen her har en helt spesiell tolkning, nemlig at når vi er i minimum, som betyr at den derivert av kostnadsfunksjonen er lik null, så er vi akkurat der, og da viser det seg at disse to ledda er like. Så la oss i neste slide nå ta oppgaver som dreier seg om tolkninger av dette der. Så det var grunnen til at vi vil komme frem til den oppgaven der, er at vi legger opp det i neste deloppgave til å gjøre tolkning. Det. Da gjør vi tolkningen. Nemlig at vi har da at lagerkostnaden er lik ordrekostnaden akkurat i optimum. Det betyr at den kostnadsfunksjonen her, den har, når den er minimal, så er dette leddet lik dette leddet. Men da observerer vi at det der er jo ingenting annet enn dette leddet, altså lagerkost. Lagerkost. Og det leddet her, det er jo ingenting annet enn dette, som er ordrekost. Med andre ord, når den deriverte av kostnaden, altså når vi er i bunnen av grafen, altså når vi er der nede, da er den deriverte lik null, for det er flatt akkurat her nede.
Da impliserer det at vi får denne sammenhengen. Så det betyr at akkurat når vi er her nede, da og bare da, da er dette leddet, lagerkostnaden, lik ordrekostnaden. De to er lik akkurat i det punktet der. Ellers, på andre punkt, så er de ikke lik. Så, derfor så konkluderer vi. Ligning 464, som er altså den der, betyr at den totale kostnaden er minst når lagerkostnaden og ordrekostnaden er lik. Når dem og dem er lik, det inntreffer i dette punktet og bare dette punktet. Det er tolkningen av denne ligningen, og det var grunnen til at vi i foregående oppgave ville komme frem til nettopp denne ligningen, utifra at den deriverte lik null flatt der nede. Så en liten kommentar. Siden den deriverte av konstanten d ganger c, altså en x-derivert av d, er lik null, altså den x-derivert av denne konstanten lik null, det er jo ingen x-avhengighet her, så derfor er den deriverte lik null, så påvirker ikke konstanten d ganger c minimum i ligning 464, altså den ligningen her blir det den er, helt uavhengig om vi har med et konstant ledd her eller ikke. Det er altså bare disse to leddene her som har en eksplisitt x-avhengighet i seg, som påvirker minimumspunktet dette her. Så uansett om vi også har lagt til en annen konstant her, så har ikke den, så har vi fortsatt fått samme resultat her, fordi at, som sagt, den deriverte av en konstant lik null, så da er det dette her uavhengig av om vi legger til en konstant ledd i funksjonsuttrykket som vi skal optimalisere, eller ikke. Løsning E. Ut fra ligning 464, som er denne ligningen fra deloppgaven foran, så kan vi løse ut x alene. For nå skal vi altså utlede EOQ-formen. Så da starter vi med det resultatet fra forrige deloppgave, og igjen, legg merke til, det er veldig ofte sånn at oppgaver bygger på foregående oppgaver og den informasjonen som er oppgitt i oppgaver. Sånn er det veldig ofte, og derfor så må vi bruke det vi har lært om i tidligere deloppgaver. Og nå skal vi løse med hensyn på x alene. Så det vi gjør da er å gange med x på begge sider, slik at vi får alle x'ene på venstre siden. Og da ser du at når vi ganger med x der og ganger med x der, så går den x'en mot den x'en. Og da får vi x i andre på venstre siden. Så tar vi og ganger med 2 og deler på h. For hvis vi gjør det, ganger med 2 og deler på h, ganger med 2 og deler på h på begge sider, da går den mot den. Og så tar vi h'en der mot den h'en der. Og da ser du, h skal det være. Og da ser du at grunnen til at vi gjør det, at vi ønsker som sagt å få x alene. Og da får vi x i andre alene her da, så blir det 2 ganger ds delt på h. Og nå tar vi bare kvadratrot på begge sider. Vi tar altså kvadratrot der og kvadratrot der. Og da er det sånn, husk det, at kvadratrot av x i andre er det samme som x i andre opphøyd i en halv. Og det er bare x i første om du vil, for da går den mot den. Så kvadratrot og x i andre er inversoperasjoner. Og da får vi dette, og det her er altså den berømte EOQ-formelen, Economic Order Quantity. Og det her sier at x stjerne, det er det kvantum med så stor ordrestørrelse vi bør ha, så mange kilo metall vi bør bestille per gang for å minimalisere lager- og ordrekostnaden. Og i denne sammenhengen kan vi si at h er lik i ganger c. Vi har ikke satt inn det her, vi har bare kalt det h. Og hvor notasjon x stjerne da er introdusert for optimal x. Av og til så skriver folk også EOQ her nå, er lik den formelen der. Og kaller, men vi nøyer oss med å si at x stjerne er EOQ. Det er bare notasjon og bare et spørsmål om vi skal kalle den spesielle x'en der noe. Og vi kaller x stjerne. Oppgave F.
Den minste kostnaden CMIN per år oppnås ved bestilling av. Og da setter vi inn tall, nå er det bare numeriske tall vi spør etter, x stjerne, og da ser dere, først bruk formel, deretter tall. Ikke gå rett på tall med en gang, men ha det lille mellomsteget der du ser hva slags formel du bruker. Altså, nå har vi satt inn her for h er lik i ganger c, innenfor h nedi nevneren her, og så setter vi inn 2 er greit, og så har vi David som er 7,30, Sigurd som er 4,50, I som er 0,15 og C som er 29 kroner kiloen. Og da får vi 389 kilo. Da har vi altså brukt disse tallene her nå som var oppgitt i oppgaven og satt dem inn her. Men som sagt, først bokstaver, så tall og til slutt kalkulator. Ikke hoppe over det leddet her med å ta bokstaver. Ikke gå rett på tall, ha det lille mellomleddet. Og når vi setter x stjerne innsatt i 440, som er formelen for kostnaden, så setter vi inn c stjerne der. Da tar vi først bokstaver, ser du. Vi setter inn for stjerne der nå, og det er ikke hvilken som helst verdi. Det er nemlig 389. Altså vi setter inn for her nå x stjerne, som er en helt spesiell verdi i 389. Og setter vi inn her x stjerne, som er helt spesiell verdi i 389. Og da får vi det, 389 eller 388,63, der og der. Så bruker vi kalkulator og får 22.860. Igjen, legg merke til, når vi skal regne ut funksjonsverdien her nå, tilhørende 388,63, så tar vi først og regner ut skriver opp bokstavuttrykket, deretter setter vi inn tall som er oppgitt i oppgaven, og til slutt kalkulator. Husk de tre stegene. Bokstaver, tall, kalkulator. Og da ser vi, ja, den grafiske løsningen og den analytiske løsningen gir tilnærmet samme svar slik som det skal.